Kjære vektskapere, revisorer, mannen i furtebua og dama med elefanten i rommet. Det er utrolig hyggelig å være her i kveld. Jeg og Gazi, vi vant jo Entrepreneur of the Year i fjor, og det har hatt utrolig stor betydning for oss som selskap. Utrolig stas for våre ansatte, og det blir lagt merke til. Og i år så får vi æren av å dele ut årets pris. Og da skal min kollega få gleden av å lese juryens begrunnelse. Yes! Så hyggelig å se alle sammen. Young Entrepreneur of the Year-prisen skal fremheve vekstskapere under 35 år som har utmerket seg gjennom etablering av nyskapende virksomhet eller gjennom sitt virke har utmerket seg med godt lederskap. Årets Young vinner evne med gründerånd og pågangsmot og se hvilken muligheter som ligger i markedet samt å gripe dem. Siden etableringen har pilene nærmest pekt rett oppover. Ved å sette menneskene og bærekraft i sentrum har vinneren skapt et visjonært og verdibasert selskap med god internasjonal tilstedsværelse og solid potensiale. Årets Young vinner er Jonas Helmikstøl i Easy. Ta vel imot Easy-ansatt og tvillingsøster Helene Helmikstøl og CSO Kaspar Mariero Klis. Ja, jeg er veldig nervøs nå. Jeg er ikke Jonas, men jeg er tvillingsøster også, så jeg er ikke så komfortabel med å stå og snakke foran så mange folk. Men jeg vil takke for denne prisen på vegne av min tvillingbror, som er i Thailand på sin første ferie på sikkert 10 år. Og som tvilling så har jo jeg delt livmor med han i 9 måneder, og men jeg er altså storesøster, for jeg kom 20 minutter før han ut. Så jeg synes, så meg og han deler denne prisen, mener nå jeg. Og tusen takk for at dere har stemt frem oss i Easy. Dette er utrolig stort for Jonas og alle ansatte, og ikke minst samfunnet som vi bor i, som skal bevege seg inn i en grønnere fremtid. Jeg også har jukselapp, for det føler jeg at jeg trenger. Jeg tror at jeg kunne skrive en bok om alle grunnene for hvorfor Jonas ikke bare er en helt fantastisk leder, men hvorfor den filosofien som han som leder og gründer praktiserer er helt nødvendig for at menneskeheten skal kunne blomstre. Jeg vet at jeg snakker på vegne av absolutt alle ansatte i Easy når jeg sier det at Jonas har ikke bare fått meg til å tro på visjonen om en bedre fremtid. Jonas har fått meg til å tro på meg selv. Hvis Jonas hadde vært her i dag, så hadde han sannsynligvis sagt noe sånn som at Easy sitt største mål er å etablere kjærlighet som en felles sannhet. At menneskeheten skal etablere kjærlighet som en felles sannhet. Og dette går veldig, veldig igjen i verdiene våre. Kameramann, legg merke til at jeg begynner å klære meg nå. Først og fremst skal jeg gå igjennom verdiene våre for dere. Det er åpenhet, ydmykhet, sårbarhet, respekt, ærlighet, tillit og selvfølgelig kjærlighet. Og Hadi, vi i Easy, vi er jo en innovasjonsbedrift, og vi liker jo å være først ute med ting. Og jeg tror ikke at det har skjedd i Ernst & Young Entrepreneur of the Year sin historie at han har stått noen på denne scenen her og tatt av seg bukser. Så i sann Easy on, så skal jeg være den første. Fordi, nå fikk vi strandaskinka med timian-krem til forrett. Og da har jeg lyst til å gi deg stavangerskinka med Easy-krem til dessert. Ha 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 ha!
Peace and love. Namaste. Tusen hjertelig takk. Kasper, vent to sekunder da. Jeg må bare... La oss bare fordøye dette litt, Kasper. Det er litt av en start på kvelden. Jeg må få spørre deg, dette med at dere er så opptatt av kjærlighet, og Jonas er så opptatt av kjærlighet, dere har også en head of love. Hva betyr det? Hva betyr det? Hun er en healer. Og hun klarer med noen relativt enkle spørsmål å få deg og meg til å åpne deler av oss selv som vi ikke egentlig visste at fantes. Og hun er en veldig, veldig viktig del av det å lære og mestre og elske seg selv. Ikke for hva man gjør, ikke for hva man produserer, ikke for hva man oppnår, ikke for resultatene, men bare for å være. Og det hjelper hun oss med. Helt til slutt, Kasper, så må jeg spørre deg, hva betyr det for dere å kunne stå her og ta imot prisen på vegne av Jonas og Izzy? Vil du svare, Helene? Det er absolutt lov til å gråte. Nei, det er fantastisk, og det er rørende. Og jeg sitter og tenkte, jeg må ikke grine på scenen nå. Jeg må ikke grine på scenen, for jeg synes det er veldig rørende å se bror min, som har offret så mye for dette firmaet, og det alt han har gjort og jobbet og... Natt og dag, holdt jeg på å si. Så, ja. Det er fantastisk. Tusen takk, Helene og Kasper. Vil du jeg vil bare fylle litt opp det som Helene sa. Tenkte meg kanskje det. Fordi Jonas er jo, som Helene sa, på sin første ferie på 10 år. Men entreprenørferie er ikke det samme som ferie for oss dødelige. For jeg hadde en telefonsamtale med Jonas i dag på cirka en time. Og det første minuttet det var, hvordan går det med deg? Hvordan føler du deg? Hva er du takknemlig for i dag? De resterende 59 minuttene det var mer eller mindre Jonas å liste opp en konkret aksjonsliste med alt det kule han har tenkt å gjøre når han kommer tilbake igjen. Så ferie. Ja. Tusen takk, Helene og Kasper. Gratulerer igjen til Jonas og Izzy.